Thomas, hva skjer? Ja, det er dette som er her nå. De holder på å fotografere meg. Der har du den. Skulle ikke du hente meg? Hos legen? Jeg var midt i intervjuet, hva mener du? Det er jo narsissistene som kommer seg opp og frem i verden. Ok, hvis det stemmer da. Hvorfor jobber du på kafé da? Fordi jeg ikke er narsissist. Hvordan står du det da? L-I-D-E-X-O-L. Lidexol, hva er det? Da har jeg fått sett litt på prøveresultatene dine. Og ja, det er litt sjokkerende dette her. Gud, Signe! Hva skjedde? Så jævlig vondt i hodet, ass. Hvis jeg dør, så vil jeg at du skal sørge for at Anine ikke kommer i begravelsen. Du vil lage gjesteliste til begravelsen, liksom? Du er fortsatt vakker. Kan du løfte haka litt grann? Sånn, da. Den sykdommen din, Signe, har du noen navn, eller? Å, herregud! Jeg kremper ikke. Signe, hvordan føles det å bli verdenskjent over natten? Ja, det har jo vært veldig overraskende og overveldende. Så det at hun påstår at hun er et offer, det er ikke sant? Nei, lyver om alt. Burde ikke du dra til lege? Jeg har det helt fint. Helt fint. Skal jeg passe på deg? Ja. Jeg vil at jeg skal passe på deg. Signe! Det er helt sykt gjort. Du er helt syk i hodet. Jeg synes det er ganske privilegiert av det å si.